Hun er maler, og hun maler. Hun. Elsk landskapet. Vi slår av roboten. Slår. Vi slår av roboten. Hvem skrev dette? Forfatteren skrev en ny bok. Forfatteren skrev en ny bok. En ny bok. Vi er piloter. Vi piloter. Roboten snakker 6 millioner språk. Millioner. Språk. Flyet har alltid. Flyet. Altid. To piloter. Er hun en robot? Er hun en robot? En robot. Dette er helikopteret. Kontoret er fullt. Kontoret. Det blir en kald vår i år. Blir. Kald vår. Anna er morsom og Anna. Morsom. Vil. Bli komiker.